Siste kamp på Nadderud, hvordan var dette? Ja, det er kjipt å avslutte med tap, det er det. Så det har jeg buttet litt mot det siste. Tanke på mål og slikt. Så vi får prøve å bare ta den siste seieren i Sogndal og i hvert fall få en seier på slutten. Nå har du vært i Stabæk siden 2011. Hvordan vil du oppsummere din tid? Siden har vært stigende. Det har vært en veldig fin tid her, og jeg har blitt godt kjent med gutta og kommer til å savne Stabæk og alle folk her rundt og støtteapparat og fansa, så det har vært en veldig fin tid, så mye å ta med meg. Veldig bra, Fredrik. Lykke til i... Lykke til, da. Ja, takk. Mot Sogndal. Takk. Mot Sogndal. Og jeg er i kort.